Ja, vi skal til Forus med å kjøre med en par hester i morgen. Nå er jeg fortalt at den her kan være litt vanskelig å laste på uten andre hester på hengeren. Så nå har jeg trent litt bare på å gå på med henne når jeg har lemmen helt til sides. Her som ellers, så jobber jeg med å få henne til å gå på med smattelyden. Ja, veldig bra. Kjempebra. Da kan vi ta av igjen. Kom. Og smattelyden gjelder når hun skal rygge og litt trykk i grimet. Og et smatt. Ja, veldig flink. Veldig flink. Kan du gå ned der på den siden? Bare gå ned der. Kan vi begynne på nytt derifra? Ja. Ok. Da prøver vi igjen. Ja. Så det er ikke noe problem det her. Og hvis du har problemer med å gå på alene, så er jo ikke det et problem. For i morgen skal vi ha en hest med oss til. Vi skal ha Drimvei med også. Men at det her er så lett i dag, det skyldes jo også det jeg jobber med i temmetreet. Og lærte henne til å gå på fram når jeg smatter på. Ellers er det noe, det er min spesielle måte å laste på. Jeg kan gjerne gå inn med hesten, men det er lite hensiktsmessig. Når jeg står ute og laster hesten og lukker igjen, så kan jeg lukke igjen lemmen også, så går jeg inn etterpå og setter hesten fast. Hvis hesten kommer av mens jeg holder på med det, så er det bare å sende hesten på igjen. Hvis jeg må gjøre det 3 ganger, helt ok. Hvis jeg må gjøre det 10 eller 20 ganger og sende hesten på igjen, så er det greit også. Det tar så lang tid som det tar, og jeg må ta meg den tiden. For å få en rolig, sikker og avbalansert hest på hengeren eller lassingen, så må vi gjøre sånn, ikke sant? Ja, det må vi. Ok.